Ok, folkens, hjertelig velkommen til Stavanger-kameratenes ferske og heftige podcast. Dette er nytt for oss alle. Her sitter vi i et nydelig studio på Forus. Gamle Forusvei. Gamle Forusvei med Tommy, Glenn, Ole, Alexander, er det det? Jeg kan kalle meg hva du vil. Ole Smelland. Ole Smelland. Og Kjartan her som nå tar styringen, det er vel kanskje litt irriterende for noen at de nok en gang tar styring. Det er det vanlige, på en måte. Hva tenker dere om det? Nei, jeg har jo hele tiden ment at vi burde ha en ekstern programleder, sånn at vi blir on equal terms. Men nå skal jo du igjen gjekke deg opp et par hakk, men vi liker det jo også. Glenn vil ikke ha utgifter med det. Synes det er godt. Spare mye penger på det. Men når det er sagt, det er en som trer frem her, men hvem hadde gått først ut i krig av oss? Jeg har vært der til å reise nå. Ja, du har det. Men hvem hadde det? Hvem hadde gått først ut? Det kommer jo an på hvem vi skulle forsvare. Ja, nok om det. Vi har blitt utfordret til å lage en podcast til dere kjære lyttere og kan vi kalle det fans. Det vil gjerne ha lov. I hvert fall folk som liker musikken vår. Du er ekstremt bra som naturlige. Programleder. Ja, veldig naturlige. Vi har altså fått fra vår plateselskap et ark som sier at dette bør bli en slags verbal, uformell biografi, hvor man kommer litt nærmere inn på Stavangerkameratene og medlemmene. Derav det nye albumet Kom nærmere. For eksempel. Har du noen tanker rundt dette? Ja, nå vi har hatt covid og holdt avstand i alt for lang tid, så er det veldig viktig å komme nærmere på alle mulige måter. Og så står det at best om samtalen ikke er tidsbestemt av typen albumet som kommer snart, eller albumet vi nettopp har utgitt og lignende, slik at det blir nok så tidløst og kan lyttes til om et år og er fortsatt aktuelt. Mm. Mye retningslinjer, ja, veldig bra. Flott om vi kan få samtalen til å flyte mest mulig, og at de gjerne stiller spørsmål til hverandre, det er altså oss, og vi gir reaksjoner på det de andre snakker om. Ja. Prøv det en gang da. Ja. Veldig bra, Ole. Det er veldig bra, den så. Ja, men det er fint. Da tror jeg bare vi har erklært dette podcasten for å åpne, og vi skal faktisk dra dere, kjære lyttere, med tilbake til 2015. Å, salen. Det er noen år siden det var fort. Volleyball-VM var der. Det var starten for Stavangerkameratene, Ole Alexander Mæland. Og hvor og hvorfor? Hvor kom forespørselen fra? Ja, den kommer vel fra Scan One, et eventbyrå i Stavanger. Ja. Veldig bra. Så hadde vi en, ja. Og da fikk vi beskjed om at de ville ha oss å spille på åpningen av volleyball-VM, som Bjørn Måseide har arrangert i årevis i Stavanger. En stor happening som vi dessverre ikke har lenger, men det var en gjeve jobb å få. Og så må jeg skyte inn at nok så parallelt med det så hadde vi også gjort en, et eller annet stunt på Herlige Vaulen med fire. Og, ja, så nå er det jo rot her om hva var det som skjedde først? Hva var det som skjedde først? Hvordan kom Stavangerkameratene i sammen? Ja. Det skjedde vel egentlig først med Ole. Altså, ja. Altså jeg fikk det ble jo et sånt underliggende frø som ble så der. Ja, jeg fikk et oppdrag om å samle sammen en bra gjeng til å synge et allsangshow på Stavangers allsangfestival nummer 1 på den tiden. Det var vel Herlige Vaulen det ble kalt. Og da ringte jo jeg mine my three favorite guys, Tommy, Glenn og Kjartan. Du, Kjartan, svarte. Du ringte meg opp på lørdagen, og du hadde jo lengst betenkningstid, selvfølgelig. Ja, jeg hadde vunnet idol sist. Og jeg husker jeg ble så fornøyd at jeg ringte hjem til far når jeg hadde samlet dere, og så sa han, har du samlet de guttene der? Dere kommer til å tjene 1 million. Og så på mandagen da. $1 million. Ja, ja. Og så bare rett videre den mandagen, rett etter den lørdagen, så ringer Paula fra Scan One, og hun hadde allerede fått nuss om at vi hadde snakket sammen. Og da var det jo snakk om å lage en gitargruppe. Litt alle, en del andre sånne grupper, Stavang, nei, hva heter de? Gitarkammeratene, halleluja, guttene, og så videre. Og så, ja, og da var det bare for, men da var det Tommy, så vidt jeg husker, så var det Tommy, da var det Tommy som tenkte litt sånn, vent nå, ikke svare ja så fort. Ja, og da begynte vi gjerne å tenke litt mer seriøst på det. Men det krengler oss vel til litt for mye penger, tror jeg. Men jeg hadde en sånn følelse av at dette kommer til å bli mye jobb, at vi kommer til å ta det seriøst, fordi det er sånn vi er. Og det gikk noen timer med øving. Vi endte vel opp hjemme i huset mitt, som jeg
leide en periode etter det andre huset jeg hadde før, der røy på en vannskade på 1,2 millioner. Så. Så du trengte de litt ekstra. Trengte de penger, nei. Dette blir en egen podcast-episode om vannskaderne i huset til Tommy. Han var jo da kjent i Rogaland, så vi dekket denne saken ganske heftig. Jo, faktisk det. Med den vannråten. Men vær så god, videre. Så da, hadde jeg vel aktivt, hadde jeg et sånt sanganlegg som jeg hadde kjøpt meg, som er rigget opp i stuer der, og Glenn kom med atomkraftverket sitt med trommer og full fest, og så ble det noen liter med vaffelrøra, og det var vel egentlig der med, kan man si, ble gode venner i løpet av den prosessen. Det var ingen øl eller noen ting? Nei, ikke ei øl. Ikke ei øl på, før, jeg tror ikke før på første spilljobb en gang. Ja, det var jo fine tider. Ja. for de som ikke vet hva et atomkraftverk er, Glenn Lyse. Altså, det vet jo folk her, men når vi bruker det i musikalsk sammenheng. Hva du kaller det? Blir stompt i... Ja, vi tør ikke ta det med opp oss på flyplassen, bare rett for at jeg tror det er en sånn bombevest. Ja. Ja, det er et... Når jeg har spilt trubadur, så har jeg et utstyr som høres ut som jeg låter et band alene, med mikker på rundt omkring og modifiserte gitar ut av, så ikke finnes du ikke kan kjøpe i butikken, men du må lage det selv. Glenn er litt sånn MacGyver, han kan bygge alt. Med gaffateip. Med gaffateip, ja. Du har bygd det selv på Finnøy. Ja, bygde film. Men det låter kult da. Jeg får mye skøy når jeg spiller med det. Veldig tøft, ja. Men ikke med dere, for dere er sjalu. Ja, det var litt... Det har vært en del mas om det kraftverket der. Det var jo det på en måte, det var jo det jeg begynte med. Det var jo da med... Det, ja. Vi låter i hvert fall mer enn fire med kassegitar, det var jo... Det låter jo, det var bare Glenn folk hørte, men ja. så lenge vi hadde ikke hatt han i monitor og bare hørte på selv, så følte vi at det var med. Det var altså sånn det startet, hjemme hos Tommy, med et kraftverk, som jeg kaller det, med trommer på en boks, og gitarer, og hytt og pinnelvær, og der brukte vi en del timer med vaffelrøra, og vi måtte kjøpe med kaffe, for det var jo dårlige råd rundt forbi om tida. Ja, ja. Jeg husker alle... Men vi øvde jo bare på fire sanger. Ja, vi øvde på fire sanger, og alle skulle synge hovedstemmen, det var etter ikke snakk om koringen. Og ingen av oss har vel egentlig kort nok, selv om vi har vært lead alle sammen, så vi måtte jo... Ja, prøve å lære oss kora. Vi leide vel inn en dame også skulle hjelpe oss å kora. Vi prøvde mye løye, faktisk. Ja, men da, vi fikk det bra til. Vi lagte tristem sang, men det tok lange tid. Det morsomme her er jo låtvalgene vi hadde. For vi kom jo på bar bakke hjem til Tommy. Fire forskjellige TV-folk, holdt jeg på å si, og med en tidligere karriere, og ingen hadde noen låter å komme med. Ingen ambisjoner heller. Ingen ambisjoner. Vi skulle bare hente de pengene. Så setter vi oss ned, og hva skjer? Hva er låt nummer en som dukker opp? Hva er det første vi spilte? Jeg fikk jo litt hagaslepp når Tommy kom og hadde oversatt en engelsk låt, engelsk hit, amerikansk hit, til Stavanger dialekt. Så det begynte jo med, hadde ikke lyst til at vi skulle gjøre det samme, at vi skulle hamne i den der gitarkammeren. Jeg ville jo at vi skulle være sånn trubadur-gjeng, siden det der, i hvert fall jeg kommer fra. Jeg hadde lyst til at vi skulle gjøre noe annet, at det ikke skulle bli en sånn typisk gitarkammeratene. Så twisten var jo å oversette hits til stavangersk. Og da kommer du naturligvis med Miley Cyrus. jeg åpnet med Wrecking Ball, og da var vel da vi skjønte at vi står ganske langt fra hverandre. Men det var en jævlig fin oversettelse da. Ja, det ble, og det var jo en fin, myk greie. Vi burde en dag gi den ut. Fortell litt om Virvelvind, altså Wrecking Ball. Mm. Til Virvelvind. Hvordan fikk du det til? Jeg vet ikke. Det ble, jeg aner ikke. Jeg hadde ikke oversatt så mye låter før til norsk, så det ble bare... Det ballet på seg. Jeg endte opp med den. Men så gikk det jo litt sport i det. Så Ole kom jo etterpå da med Kjærleken venter. Han hadde oversatt at på til en svensk tekst jeg aldri tror jeg har forstått. Så det var bare noe vrel. Men med oppdatering i studio nå, så har altså Glenn klart å ødelegge den første tingen vi har i studio. Det er stolen. Men Kjærleken venter, ja, fra, hva heter det bandet? Kent, ja, det er en utrolig vanskelig oversettelse. Kjærleken venter til Kjærligheten venter. Ja. Og så var det vel innom Could This Be Love ble jo til Kan Jeg Få Lov. Og så husker jeg satt ute på plantasjen på Rommet Kvadratet. Hva slags plantasje? den plantasjen
Og tok fatt på Wake Me Up av Avicii, som ble til Vekk meg opp. Og den endte vi jo faktisk... Den følte vi første spilljobb at det var et eller annet med, husker jeg. Den er sterk i den oversetningen der. Wake Me Up, som ble til Vekk meg opp. Men jeg tror, jeg vet ikke med dere, men jeg hadde i hvert fall den... Jeg tror vi merket det før den giggen at hvis det er noe som funker, så er det den sangen. Ja, ja. Jeg husker det var noen ganger jeg tenkte, hva faen er det vi holder på med her med deg? Kan jeg få lån? Eller kan jeg få lån? Kan jeg få lån, ja. Jeg har noe her på mobilen, jeg vet ikke om vi klarer å få det. Vi har virvelvind her, vi kan jo leide litt, og så skal vi se etterpå om vi faktisk finner den opp. Kan vi opptak fra 2000. Kan vi klippe inn det? Men det endte i hvert fall opp med å gå i studio, i Studio 110, og spille en Vekk meg opp. Da brukte vi vel Stian Hansen. Men før dette, dette er jo litt av... Hvordan gikk den første jobben da? Yes, og dette er jo litt morsomt, for at vi endte jo opp med å stå på volleyball 2015 VM. Mm. Ikke så jæklig med folk på tribunen, men det var en svære greie, og der sto vi og skulle spille Kan jeg få lov, og Virvelvind, og Vekk meg opp. Og kjærligheten venter. Jeg tror jeg har noen filmer fra det faktisk ligger nå. Oi, oi, oi. Nå skal jeg huske den opplevelsen der. Jeg husker at det var litt sånn... Jeg husker det var en sånn oppbygning. Vi tenkte vi skal... Det føltes større i oppladningen enn når jeg plutselig sto der. Og tenkte bare litt glissent. Det er det første gang til og med far min ikke har skrøyta noe særlig. Og jeg husker jeg hadde noen venner på, som var så der, så det var litt avmålt applaus. Og de plasserte oss ikke engang ut på stedestavet. Vi sto jo oppe på tribunen og spilte. Vi fikk godt betalt da. Jeg husker jeg hadde familien sittende bak oss. Vi sto og spilte, og så satt familien bak. Ja, og jeg husker noen dager i forveien så var jeg innom Beverly, altså Stavangers viktigste pub. Eller i hvert fall. Og der husker jeg det var en av gutta som sendte meg. Ja, men dere har startet en sånn firerband, ja. Jævlig ikke fallhøyde på denne greiene. Dette bør faen meg være bra. Og så sto vi oppe der og sånn, jeg er ikke så bra. Men nei, men jeg husker når vi gjorde Vekk meg opp, så husker jeg at det var ikke at... mindblowing, men jeg husker at det var et eller annet som føltes godt. Den føltes godt. Den er jo bra. Så den har jo vært der. Men jeg tror det var jævlig sunt, og jeg tror det var lurt den ideen din med å bare gjøre noe annet. For ellers hadde vi jo sannsynligvis ikke endt opp med å fortsette. Å gjøre egne ting. Nei. For jeg husker når dere kom på det, at vi skriver egne sanger, jeg bare sånn, nei, Jesus. Det er alt for lite lettkjente penger. Hvordan skal du huske noe fra backstage på den? På? Det var jo Stian Blipp på gutta. Ja, sant, der kom det. Vi var jo starstrekt. Stian Blipp var jo konferensier. Jeg husker så. Både Kåne og søster min sprang rundt og spørte om å få møte Stian Blipp i den tiden. Ja, ja. Var hotte da. Jeg husker jo meg og Tommy, vi var jo på en liten byrunde med han etterpå. Mm. Og da, den tiden var jo jeg starstruck av deg også. Jeg har aldri... så jeg var jo helt i himmelen og traff en ex og noen greier, og hun bare sånn, fy faen, du er... Og så hun hvem jeg var med, Stian Blipp og Tommy Fredvang. Da var det sånn, ok da, du er ikke så verst. Men det var jo aldri vært så usynlig i mitt liv, stå på siden av han på byen der, det var liksom, du var ingen. Men det skal han ha, for han var en røys kjendis som taklet folk, altså. Var Stian Blipp egentlig vår første venn i, liksom, i den der, om jeg vet ikke hva du kaller det, kreddverden da. Men vi snakker om å begynne på topp. Ja, han var jo på topp da. Ja, han var helt det. På topp. Og så syntes han vi var ok, og så syntes vi det var litt greit. Ja. Ja, men var det ikke noe han sa, de spiller jo gitar, og de er jo forståinger, det fristerne kaller de forståingkammeratene. Var det sånn de gjorde? Det var det han sa. Ja. Mm. Og da er vi over til det faktiske navnet som jeg sitter med i dag et par år etterpå. Ja. Som holdt på å dø av letter av. Ja, det er jo hadde sånn passe kleint, men så funker det på en eller annen merkelig måte. Hadde du noen gang skiftet det, Glenn? Jeg har hatt lyst til å skifte det hele tiden, ikke? For det ser ikke bra ut på, uansett når vi har holdt på med logoer og alt det greiene der, hvor mye styr det har vært. Dobbelt M og bindestrek. Cities eller noe sånt, Cities skulle vi hette. Cities, ja. Det kunne vært, men det er et eller annet folkelig med det som gjør at folk liker det, tror jeg. Ja, det er en tribute. Det er med kamerater i ordet, et eller annet. Og byen i navnet, du har tribute til Stavanger, ensemble og alt, du kan lese mye inn i det. Men jeg synes det ser kult ut, men hvis vi skulle skifte navn, så måtte vi bare forkorte det til... Sides. Stavkam, ja. Det med... Men hadde du trodd det var en engangshendelse, det bandet der, Glenn?
Eller hadde du en våt drøm om å spille med Kjartan Salvesen? Det var Ole som hadde det. Jeg tenkte jeg vet ikke, å hente de pengene ble ferdig med. Men nei da, men det som jeg synes var kult, det med hadde du jækla kjekt hjemme hos Tommy, og fikk liksom tre nye kompiser. Ja, men hadde du jo veldig koselig. Ja. Spesielt av kompiser som du krangler så mye med da. Okay. Ja, men motstand er bra, vet du. Akkurat den tiden der, da var det jo bare kjærlighet. Ja. Helt til ja, med... Helt til det ble alvor. Ja, nei, men det var fantastisk. Jeg gleder meg til hver øving. Jeg synes det var helt kjempe. Gleder du ikke nå lenger? Jo, men ikke på samme måten. Vaflene er det ikke. Det er sånn med den nye forelskelsen. Da er det hårdest. For meg er det motsatt. Jeg har det kjekkere i Stavanger-kameraten enn nå jeg hadde det da. Og det er jo ikke så rart, egentlig. For den gangen, selv om det var nytt og spennende, så nå har vi jo noe som fungerer. Og da er jo dere for lengst blitt liksom mye mer enn kompiser. Det er jo brotherhood, det er liksom skjebnefellesskap. Mm. Det blir på en måte noe annet. Ja, men jeg likte hvert eller annet med, som Svartan sier, den første forelskelsen. Det jeg likte med den første platen og alt det, det var det der med reiv og sleid alle fire. Det var jo litt fighting og sånne ting. Men så var det der, altså nå har du jo opplevd noe som er helt amazing, som var større med noe enn kunne forestille oss. Men der ble liksom alle steg og tatt, og du plutselig så låtene begynte å funke, og hele denne opplevelsen av shit, dette blir faktisk et eller annet, sant? Mm. Og selv om vi skulle kommet med en ny bar, så du vet det nå, se om vi skulle fått det til, og det sier bang, så har du allerede opplevd det en gang, sant? Så det vil aldri oppleves like stort, selv om låten blir altså, sånn større. Altså sånn som jeg... Har du blitt høy og mørke? Nei, men sånn som den formen jeg kom på øving og nå sist, jeg hadde jo fått fygen, hadde jeg gjort det for... Eller gjorde det jo også for 7 år siden, men det var rett før jeg fikk fygen. Så det er liksom noe, vi tar ting litt for gitt, og det er veldig viktig å ikke gjøre. In the long run så skal han ikke søle vekk dette her, men litt tryggere er vi nok på hverandre nå, at ok, har du en dårlig dag, så er det greit. Har du litt for mange gode, så er det jo greit. Og dette fører oss jo litt inn i den første låten, altså som var Wake Me Up, eller Vekk Meg Opp. Og siden du nevner nå at du skulle hatt sparken for et par år siden også, så husker dere folkens at vi hadde en intervention med Ole. Det var jeg var ikke med den, det var dere. Var meg og deg, Glenn. Fy faen, hvorfor jeg aldri fått høre I dette her? I liksom. Studio 110. Nå var det nok. Nå skulle vi gi beskjed og sette foten. Husker du det? Ja, jeg husker noe av det. Og, for å si det sånn, nå sitter vi jo i studio til min kjære gamle kollega og Erik Onedal fra Elle Melle, hvor jeg faktisk fikk fygen en gang i tiden. Vi har for lengst blitt venner igjen. Og det er helt andre grunner til det, tror jeg i hvert fall. Eller det var forskjellige grunner. Så jeg var jo livredd for at det skulle skje en gang til, for det hadde jeg ikke taklet. Men til mitt eget forsvar da, så var det jo, hadde jo jeg mine grunner til at jeg synes dere stresste litt mye til tider. For jeg kom jo fra en sånn bakgrunn hvor liksom jeg har bare gjort spiljobb og spiljobb og spiljobb hele tiden. Med den tryggheten at det går alltid bra. Og dermed så hadde jeg litt for lite respekt for at ikke alle hadde den i gåsøyne roen som jeg kanskje følte jeg hadde. Og, men jeg er jo superglad bare for å komme med en confession for at dere sa ifra, og at jeg valgte å se litt til Tommy, tenke heller gå litt mer på trening, heller gjøre litt, kutte litt ned på enkelte... Fast food? Ja, bare rett og slett bare få en litt bedre livsstil da, for jeg tror det har vært veldig vesentlig for min del, at jeg har forhåpentligvis vært med å bidra til at dette prosjektet har gått i rett retning. Ja, det er jo en stund siden vi har tenkt på fyrene nå, er det ikke det? Nå er det jo så øye på bordet. Ja, det må være lov. Nå er det jo Glenn med, det er jo Glenn med å høre kvitt oss med nå. Det har jo landet veldig fint, men tilbake til med denne her første singelen, ja. Vi går i studio 110 hos Hansi, en god venn av oss alle. Det er jo et eventyr det vi går gjennom der. Det er en godkjennelse av låt som skal... Ja, det tok tid. 9 måneder tror jeg holdt på med mailer. Det var 5 låtskriver på den. Så du må få godkjent fra alle forlager. Så det var Sony Music, ATV og Warner og ett, jeg husker ikke helt. Men det var jo det når vi endelig fikk den godkjent, så sendte vi rundt til litt forskjellige labeler. Jeg husker jeg var i kontakt med både Sony, Universal, Warner og The Works. Og de andre store, 2 av de svarte ikke. Sony svarte, men de på en måte fikk jo aldri fingeren ut og... Jørn var med en gang på ballen, fant dette dødskult. Han tenkte liksom, dette kan enten gå til himmels eller til helvete, sa han.
kan vi få lov å gi det ut? Og han grep muligheten. Og Jørn er da Da Works, sitte plateselskap i Oslo, som har tatt sine vinger rundt oss. Og, Jørn, ja, da kan de angre i andre. Med første single, ja, når den ble ferdig, hvem du sendte de til? Og... Ja, jeg gjorde jo akkurat det. Ja, ja, men du sendte den jo til alle... Ja, jeg sender han Sony, jeg sender han til. Det vet, dette, vet, dette, til Jørn, vet ikke, dette vet ikke Jørn og Gram som jeg må... Nei, men jeg, han vet det, jeg fisker til han. Ja, var, da ble det lagt en del stolthet i musikkvideoen også, husker jeg. Det var jo en utrolig fin... altså, jeg vil jo si at den musikkvideoen til Vekk meg opp står igjen i dag som... Altså, den kan jeg få tårer i øynene av å se på. Ja, den er veldig fin, jeg får litt pels. Og jeg er jo heldig av å ha med han... Ene guttungen min, av fire i den. Ja, for jeg, når jeg ser han i dag, så får jeg også tårer i øynene. Den gang synes jeg han var for, det var litt for kjapt å kjøre sånn, der den scenen vi var små, for folk hadde ikke engang liksom, blitt kjent med oss. Ja. Så jeg synes det var litt sånn. Nei, men det ligger jo hele historien ja. I teksten. Ja da. Det er et eller annet med, og det er jo veldig kult som du sier nå, at vi kan nå sitte tilbake igjen og føle noe sterkere over den, og jeg, spesielt når du ser det siste klippet, når vi går sammen nedover stranda, ja. Og ser de små ungerne, altså de fire gutterne med en eller annen drøm, og nå sitter vi her etter eventyret, der alt har skjedd, og kan se den videoen og bare, faen, vi klarte det jo. Det er ganske fett. Ja, det er det. Jeg er helt enig. Så jeg vet jo, jeg har jo hatt alle de labelene på nakken etter den tid, som angrer på at de ikke signer oss den dagen, så det... Edda bedda. Så... Jeg var jo med i prosess, men det var jo du som styrte første sangen med, og det var liksom du ordnet med tracks og med, ja, jeg husker jeg tror ikke jeg hadde, nei, jeg spilte vel ikke, vi spilte vel så vidt på. Vi spilte gitar selv, ja, på de. Ja, ok. Ja, vi gjorde det. Det var jo Ruben og Stian som mikset og posterte. Ja, stemmer. Og så, jeg husker, for du ville at vi skulle være litt sånn unplugged og litt sånn, hva skal vi si, økologiske på en måte. Litt vegan. Og der var jeg ikke helt enig. Du synes det var litt sånn... Det ble litt snilt. Det ble litt snilt, ja. Du gjorde, vi fikk det til. Men den første låten var jo for så vidt veldig snille. Den fremstår jo den dag i dag som en av de snilleste. Jeg husker jeg spilte den helgen den kom ut, og så var jeg oppe i Sirdalen. Det var vel sånn rundt påsketider eller noe sånt. Og så spilte jeg på afterski, og så prøvde de å kjøre han opp og sånn... Altså, følte ikke han liksom, det er ikke nok trøkk i han på en måte. Så var det igjen, og bare så du vet det, kom ut et par måneder senere. That was a whole different ballgame. Han var litt myge. Men det var liksom der vi startet, var det der vi på en måte... Vi hadde ikke funnet hverandre heller, for jeg husker når vi spiste på den restauranten, på det handlesenteret nede i, hvor var det? Magasin Blå. Mhm. Så sto vi ut forbi der, og så skal vi kopiere de der Askel Holm eller Kurt Nilsen. Skal vi være sånn nett, eller skal vi ikke bare drite gitaren? Skal vi la dem være kule, sant? Eller bare liksom, la meg gjøre det vi har lyst til selv. Jeg husker vi bestemte oss der og da. Følte du med lykkes med det? Drite kassa gitaren, hiv han til helse, ikke? La meg heller være popstjerne, og la meg prøve det. For det er jo ikke de, liksom. Jo, de var liksom trubadur-aktige. Ja, vi forstår det. Og det var litt... Forskjellen er jo at vi baserte det på, vi ble gruppa, i stedet for å bli sånn gåsøgne supergruppa med fire individualister, så ble vi etter hvert en enhet og med egen musikk. Men da snakker vi jo om en periode, når vi ga ut Vekk meg opp, husker jeg, hvor vi ble møtt med skepsis. Det første var jo, når jeg skjønte at dette kommer til å kanskje funke litt, det var jo når vi ble i Ukas et eller annet av de Steinar Sagen og de. Altså, de herset litt. Ukas vinner. Ukas vinner, de herset litt med oss. Men det er jo et ironisk program, men... Men samtidig så var det sånn, ok, de forholder seg i hvert fall til oss. Ja. Altså, de mener noe om det. Jeg husker jeg var på Martinique da, så fikk jeg høre at vi hadde blitt Ukas vinner, og jeg digget det programmet. Og det var bare tre kandidater i hver program, ja. Så det var liksom sånn store temaer da. De sannsynligvis hadde et veldig skeptisk inngang til dette bandet, og liksom kåret så mye vinner for å pisse litt på oss. Men jeg fikk ikke den følelsen. Følelsen av at altså, de syntes det var humor, at det ble litt det du sier, men samtidig litt sånn, dette er litt charmerende, sånn, vi må nesten heie litt på det. Og de har til og med sin egen Askel Holm, Ole Alexander Melland etter den. Så, men fra der da, så tror jeg jo litt den der, det var jo der tror jeg altså godeste Brungott beid på. Ja. Han fikk jo den der, dette er såpass funny at dette må jeg bare heie på.
Og så lagde den, hva heter den serien nå igjen? Ja, for rett, ja, den heter jo Leib på direkten, ja. Det tror jeg var... Ja, for var dette da før, bare så du vet det, eller etter? Dette var 2016. Det begynte på... Var det etter? Ok, for det fører oss... Vi spilte bare så du vet det på folk. Det fører oss jo veldig... Det er helt feil, Glenn. Den, bare så du vet det var ikke kommet ut. Jeg husker når Jon ringte, det var på senvinteren 2016. Da hadde vi knapt nok gjort noen ting. Jeg tror ikke engang Vekk meg opp var kommet ut, men han hadde fått nyss i at vi hadde startet i gruppa. Ja, for dermed, vi spilte bare Vekk meg opp, ja. Det var den vi skulle spille. Ja, det spilte vi. Kunne jo bare, hadde jo bare den. Hadde jo bare den, ja. Det var det som var konserten med folkene, ja. Sant? Det stemmer det. Ja. Det var ikke kommet den, eller nei. Ok. Jeg trodde nesten ikke når han sa det, men han sa, jeg har et genuint ønske om at dere faktisk skal bli stor, og det kommer dere til å bli, og jeg skal hjelpe dere. Hvis jeg får lov å drive alt helvete med dere, så skal dere få noe igjen i andre enden. Jeg tror jeg var et sjakktrekk, fordi i forhold til det du sa, at folk liksom, åh, skal de også nå, skal de også være sånne gitarkammerater? Men så når vi gikk inn i den serien sammen med han, og litt sånn pisset på oss selv, med, altså at vi klarer å bære ironien, ja, vi også synes faktisk dette er litt funny, at vi her kommer TV-trynene og skal også bli... gitarkammerater, så tror jeg folk tog oss litt til brystet. Ja, og så var det godt skrevet. Altså, Per Inge Torkelsen var med. Det var så mange flinke folk. Altså, Dybdal spilte seg selv. Hanne Sørvåg var med. Og det hadde ikke gjort hvis ikke dette var faktisk bra konsept. Jeg har ikke sett hvor finner vi det. Jeg kunne tenkt seg sett det igjen, faktisk. Altså, nå snakker vi jo med Brungott. Ja, jeg vet hvor du finner det. Ja, det ligger i arkivet på TV 2. Ja, sin store TV-satsing... Nei, Leiv på direkten. Ja, altså, og det har jo... oppringt av Brungott. Jeg vet ikke hvem som ble oppringt, men... Det delte vel litt med meg og Ole, tror jeg. Det endte i hvert fall opp med at han kom til Stavanger med full TV-crew og har skrevet en liten miniserie som vi skal være med på, før vi i det hele tatt har levert noe som helst særlig av kvalitet. Mm. Men vi spiller på gammelt rykte og gamle historier, at disse kjenner vi fra TV. Nå skal vi lage litt show med disse. Mm. Og så gjør vi det. Og så sitter vi igjen med en enorm opplevelse. Mm. Det var steinkjekt. Ja. Og så topper dette seg da med at siste episode skal være et show på Folken. Vi fyller den salen, selger ut den salen. Det var stappfolk på en tirsdag. Og piner, det var mandag, jeg også. Og Glenn. Ja, det var mandag, faktisk. Men vi har ingen låter å spille. Men jeg husker også at når den serien gikk, det var jo sånn... Vi skulle jo finne en femte medlem, var det ikke sånn? Jo, jo. Det var det de gikk ut på. Jakten på en Stavanger-kamerat, ja. Dette. Men folk trodde jo det var seriøst. Ja. Det håpte, ja, kom han med? Det var noen som håpte at vi tok med han, var det Sigvart Dagsland, var det det? Jeg sikkert hadde sikkert lyst også. Ja, jeg gjorde det. Nei, så... Alt jeg så var en som ikke kunne si. Alt jeg så var en som ikke har vært med i en sangkonkurranse hele tiden. Er det noen som husker noe fra Folken-konserten? Det var vår første store greie. Jeg husker at jeg koste meg. Det var en eller annen sånn kjærlighet i rommet. Det var ikke som du følte de heite på, så var det en eller merkelig gøy. Ja, vi hadde solgt 550 billetter, så var kapasiteten etter TV-greiene kom inn, på en mandag, og det var stort, og Jon var der. Vi hadde allerede fått en sånn fellesskapsfølelse, og i hvert fall for min del, så var det i hvert fall første gang jeg hadde spilt i Folken, hvor det var utsolgt, hvor det var liksom vårt band på en måte. Så selv om det var ikke helt ekte konsert, så spilte vi vel... Jeg tror vi sluttet av med liksom 2-3 låter. Vi hadde jo fulgt den. Ja, sant? Men vi gjorde jo mye opptak, men så spilte... Ja, de bytta mye ut, jeg tror. Og så spilte vi, ja. Ja. Ja, det er jo også en historie, så det tror jeg ikke engang står i notatene dine, men... For da hadde jo med noen musikere som var i hvert fall gamle, gode musikere og venner av... Ja. Huset. Som jeg hadde spilt med mye, og som hadde veldig lyst til å være med videre, men så gikk vi jo inn i den prosessen at vi skulle lage plader, og så skulle vi begynne å øve en ordentlig turné, som skulle begynne i 2017. Ja, men og, før dette, ja. Så skjer det jo noe. Etter vi ferdige med alt showeriet med Jon Brungott, og by the way, Jon Brungott, når du møtte han første gang, Ole Alexander, som er ganske... Er du ikke opptatt av kjente folk, men... Jeg liker kjente folk, for det er som regel gjelder kule og flinke folk. Og Jon og meg kjente ikke hverandre i back in the days, når, gjennom teaterdagene. Så det var derfor han ringte meg, fordi at han husker veldig godt at vi var teatervenner. Helt han stjal damen min når vi var sånn 20. Ja. Og det hadde vi det jævlig løy. Ja, men det var det løye, hadde jo vi det løye med, fordi at det ble en helt annen story, men det var, hadde mye humor på det. At huset han stjal
ble stjålet av noen andre. Så han fikk oppleve det samme som jeg fikk oppleve. Men nå satt vi der på TV og bare koste oss og lo. Men vi er alle venner her i verden, og no harm done. Men det var noe herlig med det. Men ja, jeg digger jo at vi har møtt mye, mye kule folk på veien. Men så var det en helg, husker jeg. Det var vel en fredag. Det er ikke det vi skal over i nå. Ja, vi skal litt øve i det som viste seg, og den følelsen husker jeg ennå, og den kjenner jeg ennå. Og det var jo i juni, da ble det sluppet, altså i 2016. Ja, altså, men det var ikke, jeg husker før da, du sendte meg den låten på en fredag, husker jeg. Da bodde jeg fortsatt i det der leide huset nede på Vaulen, og så hørte jeg den, og så tenkte jeg, ja, fin låt det. Og så gikk vel ut og festet den fredagen og den lørdagen, og så husker jeg det var søndagen jeg var våknet opp, ganske sleten, så hørte jeg den igjen. Da sendte jeg melding til deg, Glenn. Jeg tror det var uke etterpå, faktisk. Du hadde en hel uke på deg. Så lenge? Jeg tror det var en søndag, egentlig. Ja, det var en søndag, men du hadde en uke. Du hadde to fester, eller? To helger. Men da husker jeg skrev til deg, du har skrevet en hit. Ja, stemmer det. Og da er du tom i toget, og da var det bare å sette i gang. Ja, bon gas. Og da er vi over på bare, så du vet det, altså. Ja. Du stolte ikke på at jeg sa det bare første gang jeg hørte han. Jo, men det var litt sånn, det var litt det med Tommy-greiene. Han hadde liksom det der, han hadde litt mer den der, alle tingene med hva vi skulle gjøre for å få et ferdig produkt til slutt. Jo, men la oss ta litt på det, for hvis vi skal være ærlige, fordi at jeg husker deg, Tommy, du var den av oss som hadde bodd i Oslo. Du har gått litt sånn, det jeg kaller Oslo-skolen. Du har bodd der borte og prøvd å lykkes, og du har langt på vei lykkes. Glenn hadde jo også vunnet Idol på et tidspunkt, men for meg, for jeg var nok for deg en, først og fremst en trubadur-kollega som du hadde kjent lenge, så jeg tror ikke at det jeg sa om eventuelt låtene dine hadde like mye tyngde som det som Tommy sa, for det er mer en annen type respekt for Tommy, og det er jeg helt med på. Men dette har jo meg deg heller aldri snakket om, så jeg bare spør nå på direkten. Ja. Ikke du spør om det? Jeg tenker... Jeg tror ikke, jeg visste at du likte sangen, men det var vel, Tommy var litt mer på den der, hva som skulle gjøres videre, og du var... Jeg hadde ikke så mye peiling på de prosessene der. Så det var jo det som skjedde, at da hadde vi jo gitt ut en single, og han hadde styrt litt den første singelen med mix og mastering og sånne ting. Og det er jo en av de, altså, vi har jo veldig forskjellige egenskaper i dette bandet. Min har jo alltid vært, jeg har vært god på å gjøre ting ferdig. Mm. Altså, jeg setter i gang med noe, så går toget til deg på en måte i mål. Så det var jo der vi på en måte utfyllte hverandre. Du kom med en eller annen låt, og så var jeg i gang med den der trommelen, og så, så gikk vi i studio. Vi hadde jo en reiser der også, der med, for å komme der med sko i forhold til hva han skulle låte. For du hadde jo litt mer i sånn der, en annen type sound enn det med... Ja, for jeg husker da jeg lagt låten, så husker jeg det var vel litt tid det var inn med sånn Avicii-musikk og så. Så jeg synes det var kjekt å produsere og lære med trommaskiner og Logic og jobbe med lyder og få litt sånn friske, nye lydbilder som var liksom inn på den tiden. Og da satt jeg og holdt på å leke med det. Så jeg husker det var jo 6 bassgitarer, spor med bass på den sangen, og det var helt sikkert. Jeg tror låten var jo oppi... 13 bass-trommer, tror jeg det var. Ja, jeg tror låten var oppi 286 spor. Og Beatles hadde 4. For de som faktisk gjerne ikke vet det, er 280 spor, er det mye på en låt? Eller på en... Ikke, jeg tror det er ganske vanlig, men ikke akkurat nå er det jo minimalt. Jeg sender aldri farming mer enn 70, 60, 70. Ja. 280, vi klarte å så bounce den ned til, eller få den ned til 130, for vi kan jo ikke sende 280 spor til en som skal mikse det, han hadde jo så de... Nei, da må han ta det med seg på flyet tilfelle. Ja, han hadde ikke... Men det var med litt sånn feit i forhold til sound, husker jeg, for der kom jo jeg med den der fra Vekk meg opp, der vi hadde begynt på den der kassegitar-greia. Og jeg var sånn, vi må være organisk, vi må være på den veien vi har startet på. Men da fikk vi jo inn Børge, husker jeg. Børge er altså da en gitarist som er bosatt i Oslo og har levert Børge, alt av gitarer nesten på alle platene våre. Ja. Veldig flinke. Mye. Ja. Så han har jo blitt en sånn god... Husvenn. Ja. Husvenn. Burde egentlig holde det hemmeligt hvor mye skylder han av... Låten var vel, det kan være 5 minutter en periode. Ja, jeg husker... På din versjon var 6,5 minutter. Jeg hadde jo lagt sånn... Alle sangene på den tiden hadde jo sånn dropp, så dette. Hvis du skal droppe, men du må lage en dropp, en kule dropp. Mm. Den droppen var ganske lang, og så bygger han seg opp til det. Liksom, det er sansen for deg, og da hadde jo jeg strippet et sånn tema fra NRK-programmet. Jeg leste noen dikt, husker du det?
Men det er jo ikke på, ikke på, ja, ja, det er fett opp det. Nei, så det var en gammel, så lagt jeg en dropp, og så klippte vi litt igjen etterpå, så fikk, for det var vel det med å få den ned til 3.20, 3.40 eller noe sånt. Hvordan lager han hit, liksom, så må han være 3.15, 3.20, ikke mer. For introen var dobbelt så lange, og ja, pustringen var lengre, og da. Ja. Og snakker vi altså om Bare så du vet det, som er vår største låt per dags dato, kommer sikkert til å følge oss resten av livet. Men jeg husker en av de første, hva heter det, versjonene du sendte over. Så husker jeg fikk assosjoner til de der to tvillingene. Markus og Martinus. Ja, Marcus, ja, han var litt sånn i sted. Ja. Mm. Så tenkte jeg, gud bedre, hvordan kan dette gå? Mm. Og så bare satte seg mer og mer til dette her med hukket. Ja, ja. Og så... Jeg husker en øyeblikk i studioen på tid, ja. Da sto, satt du og Hans i fremme, så sto meg og Ole litt bak dere på stolene. Jeg husker jeg kikket på deg, Ole, så bare begge smilte til hverandre. Og Glenn hadde de der utstående øynene. Dette kom til å svinge bra på Beverly, husker jeg, tenkte jeg god der. Ja, det var et eller annet. Ja, for det var vel målet det. Hvis, det var vel at vi skulle mikse den og lage den, at den funket på Beverly. Folkelighet og allsang. Ja, det er jo, jeg dro ned til Beverly og ga den til de en måned før vi slapper den. Og da husker jeg ble ringt av han DJ'en der nede og bare, hva faen som skjer? Der er folk helt vidle, de kommer med Shazam på telefonen, sånn at det var sånn at du kan holde inter, så kan de ingen finne den. Ingen fant låten, folk var helt... Og det glemmer jeg, for pelsen jeg snakker om det, jeg glemmer aldri, jeg satt ute på Beverly og tok en øl, og så plutselig kom han på anlegget, og da hadde du Beverly som ligger på siden. En haug med pubber. Ja, en haug med pubber. Har du vært på Beverly? Ja, men husker jeg, det var satt en sommer der ute, det var da jeg skjønte at dette her, altså da bare alle bordene, altså på alle restaurantene borte, var alle oppe på bordene og bare mistet det totalt, liksom. Ja. Det var det jeg ble ikke skjønte, nå kommer det til å smelle. Og det, akkurat den opplevelsen der, den, nå snakker vi jo om disse her nyforelskelsesdagene. Mm. Folk ikke forventer noe av oss fire, og så kommer den låten. Og så går du forbi alt av pubba den sommeren, og hører hva som du vet. Jeg gikk ikke forbi, jeg gikk innom. Vi gikk innom. men kan du, husker du følelsen, Glenn? Nei, jeg bodde jo på Finnøy, jeg da. Så ja, jeg har ikke pub der. Så jeg fikk jo aldri oppleve det, men jeg hørte... Vi hadde jo mye besøk på sommerne med folk fra byen som ville komme til landet. Og da fortalte de at det hadde vært på en fest hvor de hadde spilt, bare så du vet det, helt sikkert i en time på repeat. Og så hadde politiet kommet. Og så prøvde å få deg til å roe den ned. Og da hadde de sagt, men de elsker den sangen med også, men please, kan dere skru den ned? Det er greit at den står på. Og det var greia. Men, jeg husker det, jeg også satt på terrassen, og så kunne du bare høre det. Forskjellige forspill rundt i byen på Storau. Folk bare bånd, gass. Og det var ikke bare det at de spilte den høyt, men det var noen refrengekikker, så var det bare... Altså, alle på festen bare skrek i refrenget. Men det tror jeg jo en ting... Ja, jeg tror ikke noen av oss har opplevd akkurat det. Ja, du har vel noen. Jeg var gjerne standing så. Og den opplevelsen da, av å, som dere sier, høre låten overalt. Jeg husker det var russertreff ned forbi der jeg bodde, og det var eneste som jomte ut det året. Og den sommeren var den låten. Og det var vel da han, som enda sitter med oss ved vår side, bookingansvarlige Jan Roger, sa... det er faen $1 million. Altså, det er faen... Det blir bra, gutta. Jeg husker jeg ringte han. For jeg var senere med de etter jeg hadde vunnet Idol. Og så plutselig bare ebte det ut og kom ikke noe spillejobberfaring. Men det var bare det eneste bookingselskapet jeg kjente. Så jeg tenkte, ok, nå klarer vi ikke mer. Nå er det så mye henvendelser at vi takler ikke på jobber rundt i hele Norge. Og så da tok jeg bare en telefon til Roger. Da hadde han hørt låten på radioen. Er det dere som har lagt den? Ok, for han visste ikke helt... Største låter oss med en gang og, ja. Største låter siden snakker litt med deg, eller fra han Admiral P, som jeg sa på meg. Det er større enn den. Ja. Det baller på seg der. Det var da det egentlig tok av, gikk slag i slag hele veien. Og så kom jo bare du etterpå. Så husker vi fikk P1-listing på den også. Og da kjørte vi jo, lagt den videoen, og vi kledde oss ut som 80-tals... Men det er så løye, for jeg har jo første versjonen av, var jo engelsk, og det var jo soloplater, da var han litt mer,
Da var han litt mer, hva heter de, Kings of Leon-aktige. Litt sånn med trommene og ikke sånn flate einere og... Then you lift me up. Det var you lifted me up. You lifted me up. Nei, det var. Og samme var jo med bare du og. Den også var jo engelsk. Ja, for da skjedde jo. Og det er jo også helt, hvis du hører at første utkast av de, så er de så langt vekk fra hva de endte opp med å bli. Så det er litt morsomt. Ja, og den reisen der med alle de, den første plater, altså den reisen der med at den ene låten etter den andre bare funket. Og de ble listet på radio, og jeg husker en kompis som sa, dere er jo skamsmarte. Vi sier, hva da? Nei, dere gir jo bare ut en hit om gangen. Ja. Som om vi hadde planlagt det. Så sa jeg, ja, der ser du. Ja, ja. Vi hadde jo null peiling i utgangspunktet. Ikke på hva vi holdt på med, men hva som var endgame her. På den reisen, på den første plater. Altså, det var jo liksom, vi bestemte oss for, da skal vi gi ut en singel, prøve å få en singel ferdig da. Ja, ja. Uansett hvilken sang det var. Men sånn bare, holder vi jo på ennå. Sånn er det jo nå også. Ja, vi må bare få en singel til da. Så da må den være opplastet av Spotify. Og sånn har det jo gått med alle sangerne. Det er ikke det litt kulere å si litt sånn som Karpe, og vet ikke hvem andre band, at dette her har vært en strategi. Vi har bygd dette fra bunnen av, med en mening. En bagtanke, Ole. Jo, det har vært mye har vært tilfeldig, men jeg husker jo at det irriterte meg litt over at vi var litt vel, litt sånn, litt for ydmyk i starten. For det var en plan bak noe av det vi gjorde. Vi hadde jo håp om at når vi begynte å få noen sanger på radio, at vi skulle greie å lage et liveshow som funket, og med en gang vi begynte å få jobba, så bestemte vi, ok, her må vi bli ferdig med et album, og så jobbet vi oss veldig mye. Jeg tror det var jo våren 2017 kom vi liksom tromlet sammen den siste bladet, den første bladet. Og når vi hadde den, så skjønte vi, ok, nå har vi nok låter til å spille halve konserten med egne sanger, da må vi ha en plade til. Og da var det jo bare å rote rundt i skuffer og skap et låtskisser, og Glenn og du skrev for Harald Livet, sånn at det var jo en plan. Og ja, så litt Karpe er med også. Hvem Karpe? Karpe who? Ja.